Ja, nå vi på Meløs, og Scheidar akkurat mosa Moss 5-2. Og jeg står sammen med Scheids lagkaptein, Fredrik Bergli. Ja, Fredrik, ja. Dine kommentarer? Ja, nei, alt i alt en solid match. Vi skårer 3 mål i første omgang, litt mot spillets gang egentlig. Skårer, vi veldig effektive, og så får de... Så får de en goal rett før pause, og da får de et lite energiboost, men vi klarer heldigvis å drepe kampen i løpet av de første kvarter i andre gang, så det var deilig. Det irriterende at de får en dødballskåring i dag også, men vi tar 3 poeng, og det det viktigste. Ja, den dødballskåringen, det var litt av et skudd, og det gledet hjemmepublikummet her. Ja. Men etter regnskyllet så kom det en regnbue, vakker regnbue. Det gjorde det. Ja, og det var en regnbue for Scheids spill i dag. Mm. Ja, det var... vi visste hva Moss er dårlig på, så vi prøvde å slå veldig mye inn bak de og utnytte kontringer, og det følte jeg vi fikk til hele kampen egentlig, så det var deilig. Ja, skjærgutta var raske. Ja. Altså, det var bare sirup i, blant de gule, men det ble bemerket også på presstribunen at skjærgutta var veldig raske. Ja, nei, vi har en ekstremt rask fronttrio, så det er bare å utnytte det. Vel, takk skal du ha. Gratulerer med fin match. Og så er det neste match også. Ja, Tromsdalen i Lillestrømhallen, ikke det? Det blir tøft det, så det er bare å nullstille. Tusen takk. Stå på. Ja, vi må ha det.